Da sier vi velkommen til The Dogs. Takk, takk. Takk. Hyggelig å ha dere her. Dere har nå i år sluppet en ny plate, Swamp Gospel, og dere slapp også nylig en ny single. Swamp Gospel kom jo da... Nå har den kommet her. Fjerde januar. Det gikk jævlig bra. Kjempebra anmeldelser. Det var kjempekult. Det var gøy. I oppstarten så var det sånn, ingen skal spille det de egentlig spiller. Ja, da var ikke Henrik med. Så du, når du kom inn, fikk du lov til å spille det du spiller, altså trommer. Hva synes du, selv gikk? Mye bedre. Ja, du gjorde det, ikke sant? Ja. Du synes det ble bedre? Ja, mye bedre. Hvis du ikke skulle spille trommer, hva kunne du tenkt på? Ja, dette liker jeg. Hva føler du at du er god på? Bass, kanskje? Ja, du tror du hadde taklet det? Ja, bass eller saksofon. Nei. Ja, kan du spille saks? Nei. Bassisten vår spiller egentlig da gitar, så vi hadde en liten switcheroo på det, i det bandet her. Så hvis du hører på den første singeren vår, for eksempel, så kan du godt høre at det er noe tilfelle. Det er noe som er switchet. Og han spiller orgel, han spiller i hvert fall ikke orgel. Han spiller vel gitar, ja. Det er det han gjør, egentlig. Har han lært seg orgel enda, forresten? Nei, jeg er ikke. Dere har fått veldig god kritikk også for det dere har gjort. Little Steven, blant annet, hadde jo nominert deg til årets låt, den der... Jo, låta til Mats. Ja, og ikke bare nominert vel da, vi vant den. Nei, ja, selvfølgelig. Ja. Med Tom Petty på en god andreplass, det er fint. Deilig vin. Det sier jo litt om låtstruktur, altså systemet i The Dogs, når jeg lager brorparten av låtene, mens det da er da Mats sin låt, som blir kåret til verdens beste låt. Men så likevel så får jeg lov til å fortsette å presse mine låter gjennom maskineriet, som ikke vinner noen som helst scoring. Prøvde du å finne noe Asma? Asma Records? Det stod ikke veldig mye på siden. Nei, det er jo mitt plasselskap. Er det det som burde du produsere gratis, som jeg har hørt? Ja, det er meget god business i det. Jeg gir ut plater på Asma Records, og artisten får alle pengene, 100% av inntektene. Det er Asma. Det var Asma Records, men nå har vi signert med Drabant på nye skiva. Og dere har flyttet over, ja? Ja, så nå har vi blitt major label band, omsider. Så det er egentlig litt deilig, altså. Men får du solgt ut alt, eller er det mye som står på støver? Nei, det blir utsolgt. Det er liksom, vi har tredje opplag på alle skiver nå. Nå drikker opp nye opplag hele tiden. Du skal få en plate av oss, helt gratis. Er det sant? Mener du det? Ja. Den skiva er jo gitt ut på Asma Records, så jeg ser jo hvor jævla bra det går med Asma Records. Men artistene selv gir bort den poteten sin, og jeg må loggføre dette. Dere har jo kommet ut med en låt av Oslo. Ja. Hvor dere... hvem er dere egentlig tror dere er når dere snakker... Dere snakker om at dere driver å eie Oslo. Ja, vi eier jo Oslo. Ja, men... Mener du at vi ikke eier Oslo? Jeg bare tenker at det er ganske mange folk. Henrik, fikk det til journalisten. Seriøst, jeg bare mener det er ganske mange andre folk. Fikk det litt ordentlig, sa jeg. Nei, men slapp. Faen. Ja, det var det vi hadde. Takk til The Dogs.